3. Hei, Sofie. Hei. Hva skal du vise meg i dag? Pet shop. Er det her pet shopen din? Ok, kan du fortelle meg litt om det? Ja, her er en lekeplass. Ja. Og her er det sånne vanlig musikk der. Ja. Og her er et hus. Ja. Og her er en kiosk. Ja. Og det er et hotell. Et hotell, kan du bo der? Ja. Er det et dyrt hotell? Litt. Litt dyrt, ok. Og så, ja. Flott. Hva annet har du lyst til å vise? Vet ikke. Nei, ok. Da må du si ha det da.